Lagerverden nummer 40 ute i butikken. Men før vi går på hovedårslaget, litt om uka snakkes. Det selvsagt ICA Norge som i tredje kvartal igjen taper mye penger. 131 millioner kroner. Det mer enn på samme tidspunkt i fjor. Dette bransjens store bekymring. Og alle hadde nå håpet at Torbjørn Teie hadde fått litt bedre skikk på økonomien i selskapet. Forløpig har den en lang vei å gå. Vi får håpe han får rettet opp skuta snarest. Det lykkelige i denne situasjonen selvsagt at ICA Sverige går så det griner. Har aldri hatt så bra resultater i tredje kvartal som nå. Så det betyr at de har i hvert fall råd til å være tålmodige med resultatutviklingen her hjemme på Berget. Hovedoppslaget denne gangen, det dreier seg om sikkerhet. Trusselen vokser. Det stadig mer organisert kriminalitet i landet. Og direktør i Næringslivets sikkerhetsråd, Kristine Beitland, sier at dette først og fremst utenlandske statsborgere. Vi har et stort intervju med topplederen i Nærings- og nytelsesarbeidernes forbund. Han skeptisk til grossistmakta, og han kritisk til konkurransetilsynet. De har ikke skjønt det, påstår han. De må se mer på vertikal integrasjon. Det ferd med å true konkurransen i dagligvarebransjen, ifølge toppsjefen i NNN. Helt til slutt vil jeg nevne minitema om varesikring. Det svært viktig alltid, men med det økende trusselbildet, med mer organisert kriminalitet fra utlandet, det viktigere enn noensinne. Her kan du lese mye om hvordan du sikrer butikken din, sikrer varene dine, sikrer medarbeiderne dine og sikrer kundene. God lesing! Hei! Husk å klikke deg inn på dagligvarejobb.no.